Jeg er ute på høsttur. I går så jeg verdens deiligste vak. Og det vaket har jeg tenkt å oppsøke igjen. Det er rett her borte, i et fantastisk skogsvann. Langt å gå. Hva gjør vi ikke for å fange brune, deilige ørreter? Følg med. Høsten er helt spesiell for meg i skogen. Deilig, klar luft. Godt å ha på seg flisjakka igjen. Slipper å svette når den går. Vannet ligger blikkstille. Der var den som var oppe på vaka, faktisk. Virker som ørret nå tar det litt mer piano nå. På høsten kontra våren, da synes jeg de ofte stresser og jager litt rundt. Og svømmer de som passer bedagelig rundt og rydder litt. Og rydde fisker er alltid morsomme. Går utenfor vannliljene her og plukker det de finner. Blitt litt kaldere i vannet nå, og fisken har blitt litt mer fresk og begynt å klekke litt fjærmygg. Og det er noe veldig spennende som har skjedd disse siste dagene, det er at vannymfen og øynstikkerne har begynt å legge egg. Og her, sivgarn rett utenfor meg, så sitter det flere vannymfer. Det var en fin ørret som var oppe og tok en sånn her i stad. Så jeg har satt på en oliven, eller grønn vannymfe som jeg bandt her i går kveld. Skikkelig stygg. Polygarn svinger og tvister antron kropp og litt CDC i thoraxpare. Jeg skal prøve. Jeg har tatt med meg godstangen min for å fiske i småvann. Det er en 8,5 fot femmer Fario med presentationsnøre og gode gamle kvadra. Fisken er ganske sky her, så jeg bruker forholdsvis lang fortom. Jeg har to stanglengder og else og det. Jeg har en 10 fots fortom som jeg har bygd opp, sånn at den slår godt over den store flua her. Der sitter den, vet du. Det er skikkelig mat for Måns. Når de her begynner å bli litt sløve, nå ut på høsten, det er nesten så det er frostnetter, og da er det støle på vinga om morgenen, og gjerne om kvelden nå. Krasjlander ofte på vannet. Nå er de ferdig med å drive og parre seg, og da stikker de den lange bakkroppen ned ved torvkanten og legger egg. Da er det ofte at ørreten ser sin snitt til å hente en av dem. Mange tror at vannymfer og øynstikker og sånt nå er et sånn amerikansk fenomen. Ofte de fluene verserer i bladene. Ikke så mye her i Norge. Dette er fluer som er virkelig verdt å ha i flueboksen, altså. Spesielt som nymfer, men også som voksne nå på høsten. Slutt på praten nå. Tid for å fiske. Smygende ullteppetaktikk. Der borte ved torvkanten var den i går. Ja, fin. Ikke inn der da. For en feiting.
plass. Kilo sånt. Ikke under torvet. Ikke sjans til å holde den. Desperat på meg. Sjekk kabbe. Yes. Bye bye. Vannymfa sitter I hoven. Her det bare å gå hjem. 1,9. Dry damsel. Etter en sånn fisk, så det ikke noe mer å stresse med. Det jo den kaliberen som nesten berger en sesong for de aller fleste. Den lille tida som igjen av kvelden nå, den har jeg tenkt til å nyte uten å fiske. Så skal jeg se på de som vaker. Så jeg bare takk for tiden.